fra morgenen til kveld. Før pandemien ble jeg invitert til å holde en 20-års jubileumskonsert for Tahiti-festivalen. Og da ville jeg benytte anledningen til å hylle folk og miljøet på øya Innlandet i Kristiansund, som vi på folkemunne kaller for Tahiti. Jeg ville lage en frisk og artig konsert med masse historie og anekdoter om den herlige øya Tahiti. Jeg har alltid vært veldig opptatt av miljø og særpreg, og det å lage ny historie på gammel historie synes jeg veldig spennende. Derfor ble det en konsert som vi kalt for Tahiti-monologene, som bestod av, jeg tror det var 28 låter. Nå har jeg vært så heldig å bli bedt om å lage en liten miniserie med utgangspunkt i prosjektet, med 5 av låtene fra konserten. Hvert program avsluttes med en av disse 5 låtene, som samtidig skal være utgangspunkt for samtaler med flotte folk. Velkommen, Tonne. Mitt store idol, som har fått sin egen motorsykkelsang. Du er gjest i siste programmet fra Tahiti, og du hører måsene juble i bakgrunnen. Bli med inn i fortellerommet, så får vi prate litt skit. Du kan godt sitte i en hjelme. Nei, kom her. Ja, i dagens program har vi, jeg vil si, storfint besøk fra Sjursvika. Ja, ja. Ankommer i, med motorsykkel og på hjelm og briller. Ja, ja. Ja, ja. Jeg har noe sånn Trond Jonassen, eller Tonne da, som vi kaller den, fra Sjursviken. Ja, det er riktig. Du var med, altså, jeg har jo liksom vokst opp musikalsk inn i Sjursvika hos dere. Ja, og dere holdt det mest. Det var jo det. Du var jo, du er jo 7 år eldre enn meg, men du var liksom mitt store idol. Ja, du vet, jeg var og turnerte i Sverige, vet du, før jeg kom hjem og begynte sammen med deg. Ja. Og da var jeg litt, ja, og litt idol, bedre, vet du, svenskene. Trygde dere, ja. Snakket trygde. Snakket du svensk, eller? Ja, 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 klart det. Ja. Men jeg husker ikke noen ord. Nei. Jeg husker Ørn Gått. Ørn Gått? Ja, det er putevar. Ja, ja, det er nesten jeg husker. Ja, det var godt å ha, men jeg husker jo det du holdt på med oppe i bua da. Ja. Jeg har noen sånne gamle bandbilder når vi øvde i bua di, der du driver og mekker motorsykler. Ja, ja. Og da var det sånn bilde med deg med der hjelmen der, tror jeg, og briller. Ja, det kan hende. Ja. Brings back memories. Men du, det er jo et lite smykke, ikke lite, et stort smykke. Hva er det her da? Den BSA fra 1954, 500 enn-sylindre. Ja. Hvor har du fått tak i den? Ja, den fikk jeg tak i nede i Dalom. Kjøpte den i dele. Gjorde du det? Den kom på en palle i 3 esker. Nei, såpass. Men er den kjørbar nå? Nå er den kjørbar og registrert. Du har registrert den? Ja, første gang registrert i Tromsø. Nei. Så den har vært litt rundt om. Ja. Så hvor lang tid har du brukt på dette her da? Nei, et år. Ja. Årstid, tenker jeg. Holdt du har alltid holdt på med dette her, du? Ja. Ja. Tror vi startet tidlig på 60, ja. Ja. Før jeg sluttet på skolen. Ja. Fikk jeg en sånn en gammel Tempo. Tempo, ja. Jeg hadde lenge. Det husker jeg, tror jeg. Spredsatt, da. Ja. Alt jeg har er bassgitaren. Så masse om en motorsykkelsang! Motorsykler, Tonne, du. Og motorer, du har, altså du kom jo med en motorsykkel jeg aldri har sett før. Ja. En blanding mellom Triumph og BSA. Ja, ja. Ja, merkelig skapning. Tribsa. Merkelig skapning. Ja. Men du har alltid drevet mekka på motorer. Jeg har alltid hatt flere, og så det har nå vært jobben min nå. Ja, det har du jo selvfølgelig. Ja. Jeg hadde jo verksted i mange år. Ja. Så da, driver du med det nå, eller? Nei, jeg er pensjonist. Pensjonist.
Håper han betaler deg godt. Åh, nei, det er lavt. Det er lavt, ja. Men hvor mange motorsykker har du da? Nå har jeg fem. Fire og en halv. Nesten fem. Ja. Og driver du og skal sette i stand alt ja, av det? Ja, jeg har to som er i orden. Ja. Så jeg begynte på nummer tre. Ja. Er du rundt og kjører med syklene? Nei, jeg har ikke helse til mer. Så blir det bare skruing. Ja, ja. Jonasen og familien din, du hadde jo en far som spilte trekspill og ja. Mor i sang, husker jeg. Ja, det var litt av hvert, så. Ja. De hadde jo artig med musikk. Ja. Det var ikke noe alvorlig. Nei. Aldri. Nei. Det var mer rock'n'roll. Ja. Jo, men det var det jeg husker. Det var det, så jeg var litt sånn... Når jeg liksom har holdt på med musikk og, så, og laget ulike prosjekter, ja. Da har jo du og en villig bror din vært ja, med på veldig mye av det. Men det var liksom sånn... Vi spilte jo nesten alt fra freebag-jazz til rock'n'roll. Ja, alt mulig. Så det er jo litt sånn, det må jeg si, litt sånn... Min oppvekst var jo i Sjursvika. Ja, i hvert fall musikalsk, kanskje. Ja, ja, ja. Ikke før det. Nei, jeg vokste jo opp i Skjerva da, som var et litt sånn nybyggerstrøk, men jeg vil jo si da at hele ideen til den konserten her, som Tahiti-monologen, det var jo sånn, det var noe jeg prøver å skal lage en gang, og der er liksom Sjursvika sentralt. Hva er det med Sjursvika på en måte? Nei, det er vanskelig å si det, men det er en trivelig plass da, så jeg har aldri sol nesten. Så jeg må være noe med det. Du er jo veldig brun. Ja, men jeg går litt på andre siden av innlandet, vet du. Ja, du går da en tur av det. Men skvetten kan man bli der nede i Sjursvika. Vurde og magi, har mosa som biter i ratata. Men ikke vær redd for dem. Jeg har her på denne ø, er det lov å være sprø. Du finner liv og galskap overalt. Vi sprenger det vi ser, torsk og ball og lask. Sapse vi holder takta med litt flak. Tanta di, hun... Ja, hun, ja. Hun er over 100 år, hun. Ja, 103. Ja, det var fantastisk. Det må jo være noe med kostholdet og miljøet der i Sjursvika. Ja, de har spist mye fisk, vet du, for alle har jobbet på Bakker. Ja. Og Nordfinn. Ja, Nordfinn var fiskefabrikken. Ja, ja. Ja. Så der fikk de i maten sin, ja. Middagen. Hey, Mr. Walking Shoes, Mr. Walking, Mr. Walking Shoes. Hey, Mr. Walking, hey, Mr. Walking Shoes, Mr. Walking. Du har spilt mye sammen på festivalen, og du har spilt med Hot, i hvert fall Smugglers. Smugglers, ja. Du er jo mitt store idol på det. Med humor og alt. Veldig mye rundt Dødland og Tahiti-festivalen. Ja, ja, ja. Det kommer jo egentlig fra dere... Ja, det har jo vært mye artig der. Hodet ditt, da. Ja. Men så har vi jo det legendariske som... Det var vel du som fant på det også, og... Med å spille, jeg og du. Ja. Ofte med masker, da. Det var jo... Bin Laden-mask. Hvor mange masker er det du har, egentlig? Nei, jeg har den på seg. Så var jo at du skulle jo ha noe fra havet som skulle... Ja, selvfølgelig. Du måtte sprenges. Vi skulle gjøre det, sprenges. Ja. Du, jeg husker første året, da var det jo laget Norges største blandaball. Nei, det var andre året. Andre året? Første året sprengte vi seg. Og den så for lengst, vet du. Ja, det... For på taket på dørladen. Ja.
Men jeg husker den ballen. Ballen var kraftig, ja. Det var kraftig. Jeg kunne fått et sprengstoff. Ja, fyrverkeri egentlig. Ja, det var vel det. Ja, det var det. Men det var kraftig fyrverkeri. Ja, det var skikkelig. Sånn at jeg ikke får mer. Nei. Jeg må jo si, det er jo galskap det her, men det er jo sånn som vi liker. Ja, ja, men det var mange som syntes det var kjekt da. Ja, det er helt... Flirtskjærlig flere dager. Ja, jeg flirer bare jeg tenker på. Men jeg husker det var en fornem dame fra Goma, tror jeg, som sto inntil teltduken. Ja. Og følte med det. Vi ba jo folk om å holde seg litt unna. Ja, ja, visst. Og så gikk jo det med den fyrverkeriladningen din. Litt for mye, kanskje? Ja, var litt kraftig. Ja. Og det sto inntil teltduken sånn, og så gikk hun bort, og så var det spor etter henne. Konturene sto igjen. Ja, konturene i teltduken. Ja, ja. Og så kom måsene, vet du. Det var sånn bombefly. Stakkars dame. Nei, det var stakkars hun. Og hun sa ikke noe. Nei, ja, jo, jeg tror vi måtte be om unnskyldning. Og, ja, jeg gjorde jo det på, på vegne av deg. Jeg gjorde det ikke, i hvert fall. Ja. Og det var jo et år du hadde satt sammen, var det fem kontrabasser eller noe? Ja, fem kontrabasser som jeg skulle spille. Ja. Men husker du, det var, altså, jeg skulle basere det på en blueslåt, da. Ja. Det var fiskpudding. Ja, det var, hva siden var det, ja? Jo, men det, altså, det var sånt, tror jeg husker. Det var fem bassister som spilte. Ja, ja, stemmer. Det var, ja, det var starten, det. Og så blues. Ja. Ja, det var blues. Ja, men det var nok det. Ja, det var jo... Husker vi hadde besøk av en Ola Kvernberg. Ja. Som skulle spille på hovedscena, og en Steinar Raknes. Og de sto på scena, og de klarte ikke å spille. De ble jo med, vet du. De flere av seg pisset på seg. Fiskpudding Olsen, eller? Ja, Fiskpudding Anton, egentlig, vet du. Fiskpudding Anton. Men vi har jo døpt noen til Olsen, da, for han har laget jo fiskpudding borti Hønnebukta. Og så er det? Så ble det Olsen. Ja. Men du, Motorsykkelsang heter jo den låten vi skal spille nå fra konserten, da. Ja. Tre år siden. Den, Bibi, heng deg med, sola har gått ned, vi har salat sykkel over morgen. Ja. Reises av sted, inn i solnedgangen. Veien vil bli annet. Alt jeg har er bassgitaren som maser om en motorsykkelsang. Det er jo deg, Tone. Ja, flott. Den har skrevet til deg, og det var artig, det. Stor åtgøm og skikkelig rock'n'roll. Ja. Den her heter deg. Fra meg. Baby, heng deg med, du sola der seg ned. Jeg har sann og sykkel opp og kom deg og se. Inn i solegangen. Veien vil bli lang. Jeg har en bassgitarr som maser om en motorsykkelsang. Baby, er du klar? Bedre før du var. Bak oss legg vi byr når gammel vinter tar. Hvor fast er du blir? Regn en syr. Kan du se, må omsvåret ned. Tar du meg på hodet, så får du ta meg som jeg er. Natten gal i blant. Pilgrim eller fan. Heng deg på, så feiler vi mot fjellet. Vi går sola på vår. Sola drosa ned. Jeg har sann og sykkel opp.